Vi hos Endre Nærland på Rimest i Nærbø. Her har vi hatt Maxifeederen på test i vinter, og Endre har virkelig fått sett maskinen på prøve. Så vi skal få høre hans erfaringer av Maxifeederen. Nå, Endre, nå er vi i enden av testløpet. Vi satte inn Maxifeederen i desember i fjor. Hva er dine erfaringer med maskinen? Jeg har gode erfaringer. Nå har jeg kjørt både finsnitter og rundballer som er vanskelig å rive opp og lette, så jeg har gode erfaringer med den. Og gjort godt. Fungerer som et magasin her også, så jeg har veldig gode erfaringer med den. Hva fôringsopplegg har du i fjøset? Jeg har smal fôrgang på 1,5 meter, og så har jeg bandfôring. Det er et flott anlegg du har her, Endre. Hvordan fungerer det? Det fungerer ganske godt. Jeg 2 soner her, så det mater inn. Og når jeg starter beltet her nede, så sender den signal opp til kokeren, så gjør at den starter, og så mater det ned. Kan jeg bestemme i de 2 sonene hvordan det skal fordeles og hvor mye jeg skal gi. Nå har vi stilt inn på høyde, skal være 15 cm på forbandet. Og hvis det kommer mer eller det, da stopper fremmatingen, sånn at det skal være ganske jevnt og godt på selve beltet. Da får du en jevn tildeling på fôrbrettet. Ja. For bandfôring så er jo det utfordringen å få en jevnest mulig fôrstrøm for å få best mulig avlevering til dyret. Ja. Blir det for tørt på bandet eller beltet, så soper det veldig før bloden. Når du kan blande finsnitt av det, så får du en fin miks, og denne river ballene ganske godt opp, så da streger ikke så mye ned i bossene, og det er veldig viktig for det. Herrådet når det kommer på spaltene, må du dra ned mye. Ja, og ikke minst fôrsvinnet, og slippe tap av fôr. Det er veldig viktig i disse tider. Ja, det er miljøprofil på det også, for å si sånn, og så er det jo herlig å slippe det grapset på spaltene, for det er det herrådet går og drar ned. Ja. Men hva fôr er det du har i maskinen? Jeg kjører hovedsakelig med finsnitt av fôr i tårnsilo, og så er det vel ca. 500-600 hundballer i året. Så alt fra tørre gode dette året til noen sene treslåtter som var ganske seige å få gjennom, men de fant vi ut av hvordan vi skulle gjøre det også etter hvert. Da får du en liten miks når du legger ballen under og hiver på toppen. Ja, så kan vi legge, som du sier, vi kan legge finsnitt av fôret på toppen, eller ballen på toppen. Så får vi blande fôret, og det er jo en del viktig det også for å få litt forskjellig innhold i selve fôringen eller miksen disse kyene. Vi kan blande de enkelte slåttene og både baller og finsnitter. I forhold til arbeidsbesparelse, hva har det å si for deg? Beste for meg som har fôrt med en underhouse avleservogn før eller Kvednaland, er jo at det river det mye mer opp. Rundballene blir mye bedre revne opp og får en mye mer jevnere fôring. Og ja, får et fint fôr jevnt fordelt ut på fôrbeltet. Så er det såpass godt magasin igjen at vi fyller den en gang til dagen, fyller den om morgenen, så har vi nok til morgenen etterpå. Når du skal fylle maskinen, hva er arbeidsprosedyren? Hvis vi kjører tårnsilo, da er det jo bare skjeen og så helt bånds eller helt rullende. Men hvis vi kjører baller, da er det sånn automatisk. Så trykker du på knappen på styringen på start fylling, så kommer det som er igjen i maskinen helt tilbake da. Så legger jeg på nye baller, og så er det sensorer da, så drar jeg det tilbake igjen etter hvert. Sånn at du fyller på balle for balle. Eller du kan fylle silo etterpå, så går arbeidet seg inn gjennom. Så det funker veldig godt. Så jeg ikke kan lese fra siden, så passer det veldig godt her. Hvor stor kan jeg få denne maskinen? Hva utgave er det? Nei, i utgangspunktet så er det 4,5 meter, så er den korteste lengden. Og så kan vi skjøte på med mittmoduler på 2 meter. Nå har jo du en som er 6,5 meter lange. Og hvor mange baller pleier du å få i? Jeg legger i 3 baller etter hvordan jeg er i konsistens og form.
på dem. Noen ganger detter de veldig ifra hverandre, andre ganger så er de veldig kompakte. Og noen ganger så er det vi prøvd å legge de alle veier, både på høykant og fremmant og bakant til på seg. Og det funker like godt for det. Ja. Føler de river de bærer opp hvis vi legger de på høykant i groen, eller legger de på tvers, så føler det funker veldig godt. Ja, mot innmatinga på knivene i forhold til presser. Ja. Så, og vi kan jo få en totallengde her på 14,5 meter, hvis det er ønskelig. Er det mye service og vedlikehold på den da? Nei, i hovedsak så er det smørintervall på 24 timer. Det er jo du erfart nå etter hvert. Ja. Og så er det båndbelte og etterse at strammingen er fine, for de kan strekke seg litt. Nå er kabellarhjula her harde, og kjettingen også er det, så det vil være minimalt. Nå i løpet av vinteren så har vi vel stramt båndbelte en gang, ser jeg, og det var ikke mye mye. Nei, det var ikke det. Her er det mange kniver. Hvor mange kniver er det? Det er to tromler med 60 kniver på hver, som er oppe i 120. Noen er både høyre- og venstrefolk, helt på seg, venstrekniver, så da gjør det at det kutter over hele bredden. Det er deres intensjon. Og så sikrer vi også at fôret blir ikke forflyttet fra den ene enden i kammeret til den andre. Hvis vi bare har høyre kniver, så vil fôret flytte seg strategisk til ene siden. Og dette funker veldig greit for meg når jeg har gitt disse første slåttballene, så de hadde glemt å sette i knivene i presset, og jeg har råd til å gi det likevel, men nå har de kuttet de rimelig godt opp, og det er mye enklere å fôre på meg på bandfôringen. Ja, og da fikk en god avriving, sånn at det ble litt kortere og ble en mer jevn masse på bandfôringen. Ja, og det gjør igjen at reivkjene drukker ut så mye på spaltene, sånn at det har vært mye mindre fôrsvinn, for å si det sånn. Det har vært fort klart. Ja, mye klart. Endre, hvorfor mener du vi skal investere i en maxifeeder? Han fungerer godt som et magasin. Han fungerer som en god rundballeriver. Han kutter opp fôret, og så mater han veldig fint ned på bandfôring, for å si det sånn. Og så er den som magasin. Vi kan legge i 3 baller. Vi kan fylle den til topps her med snittasilo. Vi har fylt den med blandinger med baller og silo, og ballene kan vi legge hva vei vi vil. Så vi prøver på det meste, og omtrent hva du stapper i, så den det gjennom og fordeler det fint ut på beltet. Gode erfaringer, rett og slett. Ja, veldig gode erfaringer til denne tiden. Godt å høre.